Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg at vi skulle prate litt sammen. Men før jeg hopper inn i videoen, så gjerne abonner på kanalen. Det gjør du ved å trykke på det røde feltet nedenfor. Trykk gjerne også på bjella for å få varsler hver gang jeg legger ut en video. Gi den en like også, hvis du ønsker det, eller hvis du likte den. Ja, jeg tenkte at vi skulle prate sammen litt i dag, fordi noen på min Snap-bruker, som jeg legger under i beskrivelsen, spurte meg om jeg kunne lage en video av hvordan det var å gå på make-up-skolen. Og ja, selvfølgelig kan det. Som kanskje noen av dere vet, så gikk jeg på Image Akademiet. Der gikk jeg i 6 måneder, altså fra sommeren 2019 til jul 2019. Og jeg trivdes kjempegodt. Masse hyggelige mennesker, og utrolig lærerikt. Lærerne der er superflinke. Og jeg lærte masse det halvåret. Selvfølgelig, man kunne jo vært der mye lenger. For man blir jo aldri utlært som make-up-artist, men det var utrolig gøy. Det er litt sånn som hvis man skal forestille seg noe, hvis dere har gått på høyskole, så er det litt sånn det året man gikk på høyskole. Man hører jo at det er huge, at det er et år som bare er superbra. Og sånn følte jeg det også litt grann. Det ene halvåret som jeg gikk på en høyere utdannelse enn videregående. Absolutt å anbefale den skolen. Vurderer du make-up-artist-utdannelsen, gå Image. De lærer deg det beste, rett og slett. Ikke så veldig mye mer å si enn det. Men altså, de lærer deg det du trenger å vite, fra basic til mer avansert. Eller, ja. De lærer deg alt du trenger å vite, som i første omgang i hvert fall. Altså, det blir jo aldri utlært, men det er altså the best. Ja. Image Akademiet er et halvårig studie, altså hvis du tar Image Akademiet Makeup Artist med fashion og beauty, da går det et halvår. Det var det jeg valgte, og det angrer jeg ikke et sekund på. Det var superbra, jeg elsket det halvåret som sagt. Og ja. Superbra, rett og slett. Ja, og hva jeg tenker videre. Ja, de som visste det. Jeg vet faktisk ikke. Jeg ønsker jo å drive med make-up, blant annet. Men ikke butikk. Altså, butikk er helt ok, det altså. Men kanskje jeg kunne tenke meg å, jeg vet ikke egentlig, kanskje jobbe på et sted hvor det er kontorlandskapet, typ sånn make-up mekka-kontorlandskapet på en måte. Og ja, kanskje noe sånt, jeg vet faktisk ikke. Men hvis ikke jeg skulle jobbet med make-up, så vil jeg nok jobbe med barn. Ja, det tror jeg faktisk. Enten med barn, eller ja, med barn, faktisk. Så vi får se hva tiden bringer, egentlig. Det er jo ikke så veldig mye å få, altså du må jobbe ganske hardt for å få
jobbe som makeupartist. Jeg har aldri sagt at den kommer til å bli enkel. Den oppgaven med å få jobb som makeupartist. Men nå i begynnelsen så tenker jeg at jeg går på de intervjuene som jeg kan. Jeg jobber med barn. Det er jo et alternativ til jeg finner noe som er gøy. Ja. Rett og slett. Barn er også gøy, altså. Det er det ingen tvil om. Jeg kunne også tenke meg å gjøre det. Så hvis ikke jeg hadde hatt makeupartistutdannelsen, og kunne velge helt om igjen, kanskje barn og ungdom? Ja. Jeg trivdes i hvert fall veldig godt på Image Akademiet, og kunne tenke meg å bare få en jobb nå. Jeg jobber jo i klesbutikk, som noen av dere vet, men det er ikke så veldig mye vakter å få der. Og det er helt fair, det, altså. Det, jeg skjønner det. Så ja. Jeg kunne tenke meg å jobbe litt her og der, egentlig. Så vi får se hva tiden bringer, rett og slett. Vet ikke om jeg har så veldig mye mer å si, egentlig. Den videoen her ble ikke så veldig lang som de to siste videoene mine om. Men gjerne fortell meg hva dere har lyst til å se neste gang, fordi jeg sliter litt med å finne ut noe som er relevant. Gjerne, ja, fortell under hva du vil se. Gjerne følg meg på Snap. Der legger jeg ut sånne YOLO-greier som du kan skrive. Altså, du swiper opp, og så skriver du anonymt hva du har lyst til å se. Så den ligger nederst i beskrivelsen, den snappen. Gjerne følg meg på Instagram. Ja, jeg tror ikke jeg har så veldig mye mer å si, egentlig. Håper du likte denne videoen. Gjerne gi en tommel opp, som sagt. Og så snakkes vi egentlig med neste video. Ja, ha det!